God dagen. Nå skal vi lære om regresjon, og da skal vi lære å se sammenhengen mellom punkter og funksjonsuttrykk, og så skal vi lære fremgangsmåten ved utførelsen av regresjon. Så la oss sette i gang. Regresjon er en metode for å finne et funksjonsuttrykk der grafen til funksjonen ligger nærmest mulig et sett med punkter. Og her har jeg tatt med to eksempler som vi skal se på nå. Her ser vi noen punkter plottet i et koordinatsystem, XY-koordinatsystem. Dette kalles vi for spredningsdiagram. Vi har plottet punktene, og basert på de punktene så vil vi finne et graf som passer til disse punktene. Her ser vi at disse punktene ligger noenlunde klart på en rett linje. Vi ser da med en sånn tydelig lineær sammenheng. Og da kan vi trekke en rett linje. Skal vi se. Kan vi trekke rett linje gjennom de punktene her, sånn cirka sånn. Og da ser vi at de punktene passer på den linja. Og da har den funksjonen f av x er lik ax pluss b. Lineær sammenheng. Andre eksempler. Så ser vi at det er ikke noe klar sammenheng her. For hva slags type graf kan vi lage utifra dette? Kan det være en rettlinjet graf? Kan det være en andre grads eller en parabel? Kan det være tredje grads graf eller funksjon? Så det er vanskelig å dømme. Så dette har ingen klar sammenheng, og det er vanskelig å lage et funksjonsuttrykk til de punktene som vi har her. Ok. Her har vi flere eksempler. Her ser vi at timer plottet mot alder, for eksempel timer man trenger, antall timer i døgnet man trenger for i søvn, som funksjon av alder. Så ser at jo yngre man er, desto flere timer trenger man til søvn, og så går det ned til ca. 8 timer per døgn når man blir voksen. Så disse punktene de kan følge en sånn her type kurve. Og sånt. Dette er typisk eksponentiell funksjon. Eller eksponentiell graf. Vi ser at den avtar først drastisk, og så begynner den å rette seg opp igjen da. Og den her kan være på formen funksjonen av x, det er lik a ganger b opphøyd i x. Vi skal se senere på hvordan det er. Og basert på disse punktene som vi har her, så kan vi bestemme konstantene a og b, og dermed har vi funksjonsuttrykket i det. Og så har vi fjerde eksempelet her. Da har vi sett med punkter som ser sånn ut. Og denne kan jo følge en følgende kurve. Ser du at det ser cirka sånn ut? Sånn. Dette er det vi kaller for tredjegradsfunksjon. Dette har vi sett på tidligere. Dette er jo en polynomfunksjon av tredje orden. Så da har den formen f av x er lik ax i tredje pluss bx i andre pluss cx pluss d. Ganske komplisert. Men så lurer du på hva er poenget med dette? Hvorfor gjør vi regresjon? Og det er jo da sånn at hvis du jobber som en forsker eller en statistiker som da samler data, og så vil du gi dataene dine mening, så må du utføre regresjon på dataene. Og det er for først og fremst for å se om du kan finne korrelasjon til en funksjon. Det vil si som vi har gjort nå. Du vil se om du kan finne korrelasjon til en funksjon, og så kan du bruke det til å forutse fremtiden. For her ser vi jo for eksempel antall søvntimer opp mot alder. Når vi har laget en sånn her funksjonsuttrykk, så kan jeg jo bare sette inn alderen her, og så får jeg ut hvor mange timer søvn jeg trenger. Og da er det basert på de punktene vi har her. Så
Først og fremst så vil vi jo lage en modell av virkeligheten. Og for det andre så vil vi jo kunne forutse fremtiden også. Og da har vi noen fremgangsmåter ved regresjon. Først, legg inn samhørende verdier av X og Y fra datamaterialet. Da tegner vi et spredningsdiagram, sånn som vi har her. Disse er jo spredningsdiagrammer. Vurder hvilken type regresjon du skal bruke. Det skal vi se senere på. Utfør regresjon slik at du får et funksjonsuttrykk. Sammenlign funksjonsuttrykket med datamaterialet ved å tegne grafen til regresjonsuttrykket inn i spredningsdiagrammet og se om det da har noe sammenheng. Og så er det sånn at på punkt 4, eller punkt 3, da, hvilken type regresjon vi skal bruke, så har jeg noen eksempler. Hvilken av disse skal jeg velge? Og det som vi kommer til å se på, det er jo lineær regresjon. Og så må vi se på polynomregresjon, altså polynom andregradsfunksjoner og tredjegradsfunksjoner. Og så skal vi se på eksponensialfunksjoner, eller eksponensiell regresjon. Og så er det potensregresjon, det vi skal se. Her har jeg tatt med flere kurver her, det er bare for å se hvor mange ulike typer regresjons finnes. Det finnes flere enn det vi har her også. Mange kompliserte regresjonsmodeller der ute, for å da nettopp å brukes for å forutse en kompleks hendelse. Ok. Så har vi det vi kaller for korrelasjonskoeffisienten R i andre. Så la oss først se hva det er, før vi ser på disse kurvene. Korrelasjonskoeffisienten R i andre. Det er sånn at når vi benytter regresjon, går vi fra noen målepunkter, altså sammenhørende x og y-verdier, til en generell sammenheng mellom x og y, uttrykt ved funksjonsuttrykk. Så vi har en begrenset mengde med x og y-verdier, altså punkter, og vi bruker det til å si at vi har uendelig mengde med punkter, altså den generelle sammenhengen mellom x og y. Koeffisienten R, eller R i andre, vi bruker R i andre, er et mål på hvor god vår modell er. Så verdiene for R varierer mellom minus 1 og 1, avhengig av hvor god tilpassning det er mellom data og trendlinje, altså grafen vår er. Dersom R er nær 0, er tilpassningen dårlig. Desto nærmere 1 eller minus 1 R-verdien kommer, desto bedre tilpassning. Vi velger altså den regresjonsmodellen med R-verdi lengst fra 0, altså nær 1 eller minus 1. Og dersom man ser på R i andre, skal den være så nær 1 som mulig for å representere en god modell. Vi kommer til å bare bruke R i andre, og da skal den verdien være lik R i andre, lik 1, så mye som mulig. Så, men her har jeg tatt med eksempler på 1, og R-verdier for 1, minus 1 og 0. Her ser vi at her er det klar sammenheng når det er 1 mellom punkt og graf. Her ser vi R-verdi 0,87, så har vi 0,57 og 0. 0 ser vi jo at det er ingen klar sammenheng. Det er akkurat som det eksempelet vi så på her. Ingen klar sammenheng, da har den R-verdi lik 0. Skal vi se. Også minus 0,47, minus 0,92, ja da begynner det å bli bedre, og minus 1, da har vi en klar sammenheng. Og det er samme her, ikke sant? Her er flere eksempler. Her er det 0 sammenheng, og så er det minus 1, ja. Her ser vi også igjen 0 sammenheng. 0 her, 0, 0, her er det også 0. Så også her da, ikke sant? Her er det veldig vanskelig å lage en funksjonsuttrykk for de fire punktsamlingene, eller fire områdene, eller den sirkelen her på en måte. Så korrelasjonskoeffisienten er i an, den forteller meg hvor god modellen min er. Men det er sånn at med mindre andre er oppgitt i oppgaven, så må du se på er i an. Og da må du også ta en avgjørelse, selv om er i an er lik 1, hvordan er modellen din? Og da er det er veldig fort gjort å bare se på R i annen, og så se at den er lik 1, men også glemme selve modellen din, hvordan grafen ser ut. For det kan jo være, R i annen kan være lik 1, men det
grafen kan jo se helt annerledes ut enn det som er virkeligheten. Så du må jo se på gyldigheten av grafen din også. Veldig viktig. Greit, og med det så har vi introdusert regresjon, og i de neste videoene så ser vi på ulike typer regresjon. Så vi ses igjen.